Lene, det er noen utrolig sprekke sangere du har med deg her. Veldig. Og mange. Og ja, veldig god gjeng. Ja. Hva gjeng er dette her? Ja, hva gjeng er dere egentlig? Jo, de er Handelsstandens sangforening, som er en erfaren gjeng med glade sangere, som ikke har fått sunget så mye som de hadde ønsket i det siste koronahalvåret. Hvor lenge har dere holdt på, gutter? Dere ser jo relativt voksne ut. Ja, vi har ikke holdt på like lenge som klubben er. Altså, den er jo nå 80 år, og jeg har holdt på i 5 år, cirka. Så jeg begynner å kunne litt av repertoaret etter hvert da. Men vi har det jo kjempe moro her. Det er det viktigste. Nå til helga så skal dere være på en måte backing-kor for Gunnar Andersen. Han har jo sitt 70-årsjubileumsshow, vet du. Ja, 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 klart det. Da må han jo velge det beste, klart det. Men dere er 80 år i år og skulle gjerne ha feirt dere også, men på grunn av koronaen da, så får dere ikke gjort dette skikkelig. Vi har en utfordring mer, men som guttene sier, vi feirer jo hver onsdag. Det er jo en kjempegreie, og hvis noen har lyst til å være med, så er de hjertelig velkommen. Hva er snittalderen her? Ja, det er meg, vår beste alder, alle mann, så vi snakker ikke mer om det. Gunnar, grunnen til at du tar med akkurat dette koret her i jubileumsforestillingen din i helg, og, ja, det er jo ikke tilfeldig, du synger her selv. Jeg har vært med i 3-4-5 år nå, og det er jo en herlig gjeng, det er en sosial gjeng. Jeg spør meg selv, er det et mannskor, eller er det en sangforening, eller er det en social club? Hva sier dere? Det er en blanding. Det er en blanding, ja. Kanskje det er en social club? Det er spesielt en sang de skal backa deg skikkelig på i festiviteten fredag og lørdag. Jeg har jo en helt ny sang som heter Haugesund i mitt hjerte, og det er jo helt naturlig at sangforeningen er med på den. Men hun som alle ser på, det er Marilyn Monroe. Så kan du med. Haugesund i mitt hjerte, Haugesund i mitt sinn. Haugesund i mitt hjerte, denne byen, den er min origin. Når du har vært soloartist i så mange år, hva gir det deg å ha en hel gjeng med karrer i ryggen? Det er hyggelig å være, og det er fra meg som har vært og reist rundt alene, så er det bare en kjempehygge å ha en sånn en sosial gjeng ved min side. Og ikke minst å få være med selv. Haugesund i mitt hjerte, Haugesund i mitt sinn. Arnold, du er den som har vært lengst her i koret. Hvorfor har du blitt så lenge? Ja, det, trivselen det er jo fantastisk. Det å kunne gå ut på onsdagskvelden og slappe av. For det er rekreasjon. Det å kunne komme her, slappe av, synge og være sosial. Det er jo ofte sånn at folk spør hvilken kor drikker du i. Men ja. Sangen er det viktigste. Det var kanskje enda mer sosialt til å begynne med. Vi har jo dempet oss. Begynte i 79, så det var da festiviteten brant. Og vi måtte finne på noe her i stedet for å ha det som forspill, og så da etterpå gå i festiviteten, for der var jo høneslepp. Og der fortsatte de. Jeg har flyttet litt, prøvd meg fram med rimelig suksess. Men en ting vet jeg sikkert. Det her jeg hører til. Haugesund i mitt hjerte, Haugesund i mitt sinn. Haugesund i mitt hjerte, denne byen, den er min ordning. Det er spesielle tider for tider. Jeg tenker på koronaen og den slags. Du har bare lov til å ta en 200 i festiviteten. Men så gjør du et grep da, på scenen med denne gjengen, sånn at dere blir litt flere. Det gjør jeg. Altså, jeg hadde jo tenkt da, at de er med på de første to numrene, og så skulle vi liksom sluse de inn i salen, men det fikk vi ikke lov til. Så sa jeg, kan vi gjøre et lite regigrep og plassere de i en kafestemning? De er meget vakre kulisser, så vi skal sminke de opp.
og kler de opp, så da får de sitte på scenen og delta selvsagt med på alle lystige refrenger som måtte dukke opp. Dette blir jo helt strålende. Kommer gratis inn nå da? Haugesund i mitt hjerte, Haugesund i mitt sinn. Du har planlagt dette showet så lenge. Hvor mye gleder du deg nå til helga? Det har jo vært så mye avlysninger at det liksom, du begynte å bli lat. Så nå peiser vi på, som de sier, og bare kjører på, selv om vi bare får ha 200 per show. Og det er ingen tvil, folkens. Dere har virkelig Haugesund i deres hjerte. Ja da! Haugesund i mitt hjerte, Haugesund i mitt sinn. Oh, oh.